Hei Jon, velkommen til denne episoden av Brettspill med Takras. I dag skal vi snakke om et norsk spill. Yes! Det er ikke så ofte vi kan snakke om de, og fremdeles har litt sånn glede i meg, for det er veldig mange ivrige designere kommer med et spill som skal knuse Monopol, og ja, da vet vi at det er en variant av Monopol som ikke kommer til å selge bra, og de kommer ikke til å balansere spillet sitt. Så, hver gang det kommer en norsk designer til meg, så er jeg alltid skeptisk til å begynne med, og så får vi se hva spillet handler om før jeg i det hele tatt gidder å se på det. Så i dag er det snakk om et spill jeg har sett på, nemlig Orbit Battle. Dette er et veldig abstrakt spill for to spillere. Her skal du rett og slett, ja, du skal være i orbit, altså i omkrets rundt planeter, og kjempe om planeter. Ja, jeg skal heller bare forklare deg reglene på spillet, for det tar et minutt, eller to. Og så etterpå kan jeg fortelle deg hva jeg synes om det. Så, vi hopper rett i Orbit Battle. Det er forresten designet av Hein Espen Hattestad, selv om det ikke står noe sted på eska. Men dette er sikkert en sånn tidlig utgave, så nå hopper vi i gang. Hello! Her er spillebrettet, og jeg viser det bare halvparten av, for det er symmetrisk på begge sider. Hver spiller har et bodeskip med 8 skip og 5 ringer i seg, og planeter, eller slags asteroidekløster rundt moderskipet. Og her er det en planet med 2 inngangsporter, og så er det inngangsporter her også til andre planeter. Så det er 3 planeter som kan tas over. Målet med spillet, det er å ta 3 av dine skip inn på planet, og da har du erobret den planeten der, og da kan ingen andre gå inn der. Så ved å ha førstemann til å ta 3 skip på en planet, så vinner du den planeten. Spillet handler om å erobre 2 av disse 3 planetene, og da har du vunnet. Så, hvordan spiller man? Vel, det er ganske enkelt. På din tur så flytter du en av dine brikker. Alle brikkene må ut av moderskipet før du kan begynne å invadere en planet. Hvordan flytter du? Vel, en UFO, eller skip, kan flytte 1, 2. 2 flett akkurat. Ikke 1, ikke 3, men akkurat 2. Og ikke diagonalt, men kun rett. Du må flytte rett, så du kan godt gå 1, 2. Så lenge du er inne på den grønne saken her, så er du trygg for å bli angrepet av andre. Nå kan ikke UFO angripe hverandre da, så jeg kan ikke gjøre sånn. Jeg kan godt gå forbi, 1-2, men jeg kan ikke lande oppå. Det jeg kan derimot, det er å ta en ring og lande oppå, og fange den til å bli min. Ringer har samme resisjon, kan ikke gå diagonalt, men de må gå nøyaktig 5 skritt. Så 1, 2, 3, 4, 5. Jeg klarer ikke å ta den derfra. Men hvis det var sånn da, så 1, 2, 3, 4, 5. Så er da det skipet mitt resten av spillet, og det er ingen annen måte å ta det på. Men, vi kan ta ringene, så den kan godt gå 1-2 og slå ut ringen på spillet for godt. Det er spillet egentlig, og for å komme inn i planet, så må det stå sånn, og så 1-2. Du må flytte inn på nummer 2. Førstemann som klarer å fange 3 planeter har vunnet. Så reglene kommer på disse 2 arkene her, og på norsk, så det er jo ikke verst. De er utrolig enkle å følge, så enkle at jeg begynte å finne opp egne regler først da jeg spilte det, for det er vant med å ha litt mer utfyllende regler. Men, det tok feil. Men nå har jeg spilt riktig etter det da. Så en til regel, det er disse 4 punkter her, det er som teleportpunkter. Så jeg kan gå 1, 2, og så gå inn dit, og komme ut et annet sted, for eksempel der. 3, 4, 5. Ikke at jeg har lyst til å gjøre det nå, men 1, 2, 3, 4, 5 kan jeg ikke fange han, for han er innenfor den grønne zonen. Men du kan teleportere deg fra hjørne til hjørne, eller fra et hjørne til hvilket som er alt hjørne. Det er alle reglene i spillet. Etter det, så er det bare dyktigheten og observasjonsevnen din som klaren bestemmer hvem som kommer til å vinne spillet. Det blir ganske tydelig en sånn maktposisjon her, hvor ingen helt tør å gå inn i et sted hvor de kan bli fanget, og det er masse telling av planeter her. Den kan jo gå 1, 2, 3, 4, 5. Uff, det er jo ikke bra. Men det kan gå sånn da. 1, 2 og fange den. Kanskje ikke han tenkte på det. Og så har du kanskje en sånn disk. Den kan gå 1, 2, 3, 4, 5. Kan ikke fange den. Men det er masse ting å tenke på. Og det er lett å overse en veldig opplagt ting. Og der kommer liksom det sjakkpregen, altså det er ingen flaks i spillet, det er kun hjerne mot hjerne. Og hvis du ikke har noen timer eller noe på det spillet her, så kan det drøye ganske mye. Så derfor står det 7-40 minutter på eska. Det kan fort gå mye mer hvis du skal overveie alle slags posisjoner og fremtidige trekk og sånt noe. Så vil jeg helst spille det her med en klokke av noe slag. Ikke nødvendigvis lynsjakk, men bare ha en timer, for det
du kan virkelig analysere. Det er så mange brikker å flytte, og de kan flytte så veldig langt, og det er veldig mange muligheter. Målet med å lage spillet, det var å lage et spill som kunne lett plukkes opp og spilles på en kafé eller spilles av alle. Og ja, jeg lærte det nå reglene på et par minutter, kanskje mindre. Og det er super lett å komme inn i. Fargene er fine, figurene er fine, og alt gir mening. Så det er et veldig enkelt spill å komme inn i, som sagt. Men det er ikke for meg. Men det er ikke det at spillet er dårlig, jeg sier det. Jeg kan sjakk, jeg er ganske flink i sjakk. Men sjakk er ikke for meg, for det er ingen flaks der. Det handler om dyktighet. Og hvis jeg har spilt det her nå 100 ganger, så er jeg flinkere enn de nye spiller med. Og de nye spiller med, de vil mest sannsynlig ikke se opplagte ting som jeg ser, fordi jeg har spilt det mye. Så dyktighet vil da triumfere over nybegynner. Så du kan sikkert lage sånne handicaps med at det har færre figurer eller noe, men det er ikke det jeg vil ha. Jeg vil ha et spill som alle kan vinne i. Om du så spiller for første gang. Jo da, dyktighet er fint det, men ikke ren dyktighet. Hvis det er ren dyktighet du har lyst på, så er det her spillet helt supert. Her er det så enkelt å komme inn i, og så utrolig mange valg å gjøre underveis. Har det egentlig en plass i samlinga? Det er litt spørsmålet. Har du mange abstrakte toplayerspill, eller tospillers spill som du ikke har noe flaks i, så kanskje ikke. Spillet kan være kjapt, men det kan også være veldig lang tid, avhengig av hvem du spiller med. Jeg pleier ikke å tenke alt for langt, men du må bruke litt tid på å telle selvfølgelig, særlig med disse ringene. Mye 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Og så er det alltid at 5 er ikke det letteste å telle med heller, for det er 1, 2, 3, 4, 5. Åh, jeg kan ta den faktisk. Det er litt sånn tricky å se, særlig med disse teleportpunktene som ikke teller som et skritt. Du bare går 1, 2, og så videre. Så, ja, men spillet er veldig kjekt, absolutt. Jeg bare lurer på om det egentlig har... Og markedet har en plass for enda et abstrakt spill type sjakk. Men dette her er jo mye, mye, utrolig mye enklere enn sjakk å forklare. Du har en flytteregel, det er rett, og 2 eller 5 flytt. Ikke noe skott, ikke noe hopp over, ikke noe kun rett frem og skott for angrep. Altså det er masse regler i sjakk som du bare, hæ, hva skjer her? Men for meg så er... Dette spillet er ikke kommet til å ta fram fordi det handler om ren dyktighet. Noe som er sikkert fint i noen situasjoner, men jeg synes det er gøyere å ha det gøy å ha følelsen av å prøve, eller ha en muligheten til å vinne fra gang til gang, selv om du er nybegynner. Og når jeg tar det fram med andre spillere, så vil jeg at de skal ha en sjanse også til å spille spillet uten at jeg har lagt til noen slags handicap eller noe sånt nå. Men Orbit Battle, det er et fint, abstrakt tospillerspill. Og det skal komme en mobil versjon også ut i mars. Eller april. Fra samme utvikler som har laget Word Feud, om jeg ikke tar helt feil. Så det kan bli spennende å se om det også vil slå an. Men det er i hvert fall Orbit Battle. Ja, jeg håper du har fått et inntrykk av spillet, som vanlig. Og jeg håper også at du får tilbakemelding nede i kommentarene her, enten på YouTube eller på BoardGameGeek, på hva du syns om videoen, som du syns spillet, og ja, hva du ønsker å se i fremtiden. Men tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Jeg håper å se den i neste episode. Inntil videre, ha det gøy, og spill masse spill. Nå er det tide for Gloomhaven. Igjen.